kunnes hier i Norge. Vi ikke direkte involvert i de eksplorasjon, men vi setter jo mot tusen kraftig, og vi lager læreplaner, og vi har på en måte en viss sørge av staten. I Norge så har vi organisert yrkesopplæringen via et tett samarbeid med partene i arbeidslivet. Altså dette såkalt trepartssamarbeidet. Den nordiske modellen opptales det ofte også sånn at vi har et vi styrer på en måte norsk utdanning hvor staten deltar og hvor partene i arbeidslivet deltar. Jeg jobber her i Kunnskapsdepartementet i Utdanningsdirektoratet som kommer sammen med departementet på statlig nivå. Så har vi fylkeskommunene som har ansvar for å tilby videregående opplæring. Kommunene har ikke noe ansvar for å ta videregående opplæring, det er bare grunnskolen. Jeg snakker om det at hvis du har en redusert produksjon, så kan du ikke ta inn en lærling, men hvis du da samarbeider med andre bedrifter, så kan du ta inn en lærling. Vi har da etablert flere bedrifter, har da ofte slått seg sammen og dannet det som kaller en opplæringskontor. Da, selv om du da er en liten bedrift med begrenset arbeidsoppgaver, så kan du samarbeide med andre bedrifter og ta inn en læring eller ikke annet. Det er Sialen som etablerte seg i Bergen. Og de første læringene hadde vi kanskje allerede på 1500-tallet, i hvert fall 1600-1700-tallet. Og sånn, og det samme systemet for opplæring, det har vi altså beholdt fram til da. Hvor det da er en lærling som tegner kontrakt med en lærebedrift, en mester, får en opplæring om påfølgelsesundervisning. Her er et lærekontrakt fra 1871, det er jo sent, men det samme prinsippet har vi da. Og det er fordi at skolen kan ikke tilby en opplæring som er så oppdatert, både faglig og utstyrsmessig, som det bedriftene kan tilby. Det er helt umulig å være ajour på den måten i skoleverket som det er i fremtiden. Det er helt essensielt, mener vi, å få avslutte opplæringen i arbeidslivet og ikke på skolen. Vi har en nødløsning for de som ikke klarer å finne læringeplass, til at de skal ha en avslutte opplæring på skolen, men da ser vi at de stryker det fagstøvende over en lav skole. Fordi den kvaliteten som er ved å kombinere opplæring i skole og bedrift, den er helt spesielt. Vi har organisert opplæringen vår med 9 VG1-kurs, yrkesfaglige, og 3 studiespesialiserende kurs. Det viser seg at vi har bare 9 yrkesfaglige innganger. Det gjør at det blir veldig brei yrkesutdanning på veldig brengelig kurs første året på videregående skole. Vi har fått mye kritikk fra arbeidslivet, og også fra elevene, om at de opplever at den undervisningen som skjer her på første året, den er alt for generelt. Hvis du er 17 år, og vil bli tømrer, og begynner her, så er du ikke interessert til å lære om yrkesfaget. Det er demotiverende, du vil. Da vil du lære deg mer om tømrer, og ikke lære om en hel masse annet fag. Vi diskuterte kvelden i går om polakkene som hadde en mye bredere utdanning, hvor du da lærte litt om flere byggfag gjennom utdanningen din. Men vår erfaring er da at ønskene her er at ønskene å fordype seg i større grad enn det som hvis du ser på modellen da, som er i elektrofag, så velger man altså et VG1 elektrofag, og så kan man da velge 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige VG2 akkurat innenfor den studieretningen der. Og så er det da
lærer i bedrift, som da i de fleste fagene to år, men det også litt forskjell. For eksempel flymekanikerfaget det eneste faget som har fem års læretid. De fleste har fire års læretid. Og så går man opp den fagene. Det som da, modellen da sånn at når du ferdig med VG2 og tegner lærekontrakt, så du en elev på skolen. Du har noen elevrettigheter med deg, men da du arbeidssaker. Du har ikke lenger skoleferie. Du har ikke lenger på en måte det sosiale fellesskapet som skolen har. Du arbeidssaker. Arbeidsmiljøloven gjelder, tariffavtalen gjelder, og så videre. Et hardt slag for mange som har kompiser som går på studieforberedende, men det har også sine fordeler. Hvis ser på helsesosialfag, mye smalere. Det tar bare to av de ni nå. Her har vi altså en studieretning som bare fører frem til mye færre fag. Men vi jo, som vi så her nå på forrige presentasjonen, når det gjelder arbeidsmarkedet, så jo her på en måte den store veksten, da. Store rekrutteringsbehov i forhold til fagarbeidere. Særlig innenfor helsearbeiderfaget, som etter hvert ser ut til å kanskje bli det største lærefaget her. Men og hvor det nå en veldig sånn politisk diskusjon om et ønske om på en måte å få flest mulig gjennom fram til fagbrev, samtidig så det også et behov for å holde en høy kvalitet på utdanningen. Det et dilemma på hvor vi kan ha høy kvalitet, hvor færre kommer igjennom, eller senker litt så flere fullfører. De som tar inn lærlinger, de påtar seg en jobb. De får jo arbeidskraft når de ansetter en lærling, men de må også gi en opplæring. Det som de forpliktelsene som lærebedriften har, det jo først og fremst at lærlingen skal få den opplæringen som læreplanen tilsier. Hvis det et tømrefirma som bare spiker gipsplater, så kan man ikke ta med lærlingen. For læreplanen mye bredere. Hvis det en bilmekaniker som bare driver med fortellinger, så kan man ikke ha med lærlingen. Men hvis han samarbeider med en annen bedrift som driver innenfor hele spektret, så kan ta en læring. Så det viktigste jeg sa det at de som tegner lærekontrakt i Norge, de er arbeidstagere med vanlig etter og plikter. Hvor arbeidsmiljølovens bestemmelse gjelder også litt. Men det er noen unntak, og det at når de ferdig med læretiden sin, så har de fleste bedrifter tar i lærlingen fordi de trenger rekruttering, men det også noen som tar inn flere enn de trenger, og kanskje fordi de ikke har helt oversikt over rekrutteringsbehovet, men også fordi at de har en velgende lønnsavtale. Vi gir tilskudd til lærebedriftene. Bedrifter som tar inn lærlinger, de får å føre vedkommende fram til fagprøven. Hvis det en ungdom, så får de nå 139.066 kroner. Og det tilskuddet, det skal i prinsippet være det som fylkeskommunen ville måtte ut med for å gi tilsvarende opplæring i skolen. Det på en måte det som er grunnen til at det den summen. Da. Hva det for skillnad? Ja, Alle ungdom i Norge har rett til 3 års opplæring. Når det brukt opp de 3 årene, så har det ikke lenger opplæringsrett. Og da havner du på den satsen der. Hvis du for eksempel har gått og tatt gymnasiet og tegner lærekontrakt etterpå, så har du brukt opp opplæringsretten. Så den bedriften får da redusert tilskudd.
Nå er vi altså, nå har det gått 10 år, og erfaringen vår at altså denne modellen som vi har, da, denne hovedmodellen med VG1, VG2 og opplæring i bedrift, gjør at det blir for mye teori her, særlig når de er så breie i kursene det første året. Og det har bidratt til at vi får mye frafall. En tredjedel oppnår ikke den kompetansen som de sitter på når de starter. Vi også ser at det er en del av fagene har dårlig forankring i arbeidslivet. Hva hadde du en kort der? Nei, bare, du sier at det er lite praktisk tidlig og for mye teori siden løpene er så brede. Men det er jo også et problem at teorifagene, altså de sentrale allmennfagene, norsk og engelsk og sånn her, er blitt veldig teoretiske. Altså vi sitter med en norsk utdanning som handler om litteratur, altså for elever som skal ta et fagbrev. Det er jo helt tatt mål. Det må vi gjøre noe med. Ja. Men det blir også gjort noe med nå. Det er vedtatt at vi nå skal føre egne læreplaner i matematikk for hvert av de ni yrkesfaglige utdanningsprogrammene. Og norsk. Ja, det andre er også under, det er ikke vedtatt, men akkurat på praktikken er vedtatt, og så skal de andre komme etter. Det er ikke sikkert det blir en læreplan for hvert utdanningsprogram, men det blir i hvert fall bedre. Så vi prøver å få bort med frafallet på den måten. Og dette her er jo på en måte det som du snakket om her, en student for å sjekke uten at så det man da på en måte ønsker å, som kommer særlig fra byggebransjen, ja, men også det er fra helse og oppdragsfag, at det, man ønsker på en måte å, den danske modellen, altså hvor man veksler med opplæring i skole og bedrift gjennom hele opplæringsløpet. Tegner lærekontrakt, kanskje helt etter allerede etter ungdomsskolen, og så er man på skolen 4 dager i uka, og på bedrift 4 dager i uka, og på skolen 1 dag i uka. Altså den gammeldagse læringsmodellen. Hvor på en måte teori og praksis går hånd i hånd. Vi trenger 90 000 flere fagarbeidere, og disse ekspertutvalgene de har kommet med en god del forslag, ikke veldig mange. Det som vi da foreslår, det er at vi har 3 lærefag, motoradministrasjon, reiseliv, resultatfaget. Og særlig dette første faget, motoradministrasjonsfaget, det er altså sånn sekretærarbeid. Og det er særlig offentlig sektor som tar inn de lærlingene, passer en 5-600 år. Og de får opplæring i offentlig forvaltning på kontoret, går opp til fagprøve og får ingen på jobben, nesten. Så foreslår vi en egen IKT-utdanning. Det har på en måte vært videregående skoler har aldri klart å tilby arbeidsgiver den kompetansen som det har vært behov for innenfor IKT. Så har vi en rette andre endringer, som hvor det skal være mulig å spesialisere seg på VG2. Vi skal se behovet for samleutdanning i en fag på noen bestemte skoler i landet. Og vi må også gjøre noe i forhold til dette med voksenopplæring, som har noe i med skolen her sånn. Og at dagen så skal vi lage steg med læreplanen. Thank you.
Det var i for så vidt det jeg hadde tenkt å si. Jeg hadde tatt med noen biter her med frafall, men det har jeg allerede tatt med litt av. For det, så vidt jeg skjønner, så er det også et aktuelt problemområde på skolen her. Ja, det er ikke veldig over det, ja. Ja, ja. Så, så det... Kan du si litt om de lovene når det gjelder lærekandidatsordning? Det kan jeg ikke si så veldig mye om, men vi har jo, det er, jo på en måte tre, vi har lærerordningen i Norge, det er på en måte det som de aller fleste baserer seg på, men det er også mulig å tegne kontrakt som lærerkontrakt, og få retning praksisbrev. Disse andre variantene, det er jo for de som har stort sett, da, for de som har mulighet til å oppnå et fagbrev. Og nå prøver man på en måte å gjøre disse to variantene mer spiselige for arbeidslivet. Jeg tror vi skal gå i detalj uten at det er den. Nei, men det jeg tenker på, i og med at jeg vet at det er lov, så har de samme rettighet som de lærer. Det er jo godt. Ja, de aller fleste er det. Det betyr at de får lov og stipend. Her middag følger jo med. Og det er jo den typen, der kan du høre, den typen opplevelse som vi kan få. Ja, men det var for så vidt litt av de diskusjonene som vi har i Norge nå, rundt å utvikle læringsordningen videre. Så det er på en måte det, dette var på en måte kvaliteten på opplæringen. Jeg sa også litt om dette med læreplassproblematikken, men det er på en måte... Har vi fått en revisjon, har nå kommet en rapport som vi kritiserer staten for ikke nok å sikre at man elevene får læreplass. Det er på en måte ikke en viktig oppgave. Telekommunikation allt tillsammans så går det ganska bra. Men om vi tittar på industri, det här där ser ni alltså trenden, det går neråt. Så det är absolut inte bra i Finland just nu vad gäller industri och den här typen av arbetsplatser som finns både i Norge och i Sverige. Vi har inte de arbetsplatserna i Finland. Så det ni har brist på, det finns på andra sidan gränsen. Sen om man tittar på ICT, IKT, så det är på uppgång. Så där är det tvärtom, där behöver vi arbetskraft på det. Det är någonting som man bra ta med sig. Om man tittar på Sverige, här går det mest ganska starkt uppåt. Jag går inte in på de här siffrorna, men vi ser trenderna uppåt. Och det såg vi här i Keros presentation, det var faktiskt väldigt, väldigt bra presentation. Projekt. Det är såna här listor jag går igenom varje vecka. Så det finns hur mycket som helst byggprojekt i Norrbotten. Så det här är 2016-2017. Det finns 8 stycken såna här sidor. Byggprojekt. Och det här är inte småhus, det här är flerfamiljshus. Så här bara några... Nu är det här bara rubriken, men ni ser att det är just nu, det är här vi behöver elektriker, här vi behöver byggnadsarbetare. Och jag har ett syvotal som är här, alltså, som är ett problem just nu. Det finns inte nog med arbetskraft här uppe. Utan vad gör man då? Man går till Östeuropa, eller gamla Östeuropa och hämtar arbetskraft därifrån. Det kan ju vara bra det. Jag har inte emot det, men
det här varit trevligt att de här 17 000 arbetslösa som ni har i Uleåborg skulle kunna få jobb och börja bygga. Jag bara bläddrar igenom det här så att ni ser att det här är inte något som kommer utan att det är nu. Det är nu vi behöver. Men om man tittar på hur vi jobbar då att hjälpa företag i Finland och vi tar även emot norska företag förstås i Uleåborg. Så det är två stycken som har startat kontoret där och det är inom IKT. Så att de hittar inte någon arbetskraft i Norge. Så de kom, det är Nordic Semiconductor och AIA. Det är 130 personer som redan jobbar i de företagen i Uleåborg. Så att det här är mycket sådana här, man försöker hitta win-win situationer hela tiden. Och min chef, han har satt 50 miljoner mer export i euro per år som en målsättning för mig och Maja här. Och i fjol var det 300 miljoner euro i mer export på de här finska företagen. Så nu är det ett finskt företag som byter alla de här fjärrstyrda elmätare vi har i era hem i Norge till exempel. Och det var en stor affär på nästan 100 miljoner euro. Sen finns det väldigt många företag som har sett att de kan inte jobba distans från Finland hit till Sverige. Så de bildar dotterbolag i Sverige. Och här är Enron Kokkola. UBT, de bygger faktiskt alla de här betongelement som man nu använder i stadshuset i Kiruna kommer från UBT. Här är på andra sidan gränsen, det är inte, man kan det vara en hel i. Och de har etablerat sig nu i Haparanda. Ravelas, det finns Uleåborg-företag, de söker sig chef här på den här sidan gränsen. Så det har hänt otroligt mycket de sista 2-3 åren. De är väldigt starka just nu här. Alla de här exemplen, det finns en svensk kille som hjälper dem att sälja produkter här i Sverige. Sen varför tittar vi så mycket på Nord-Norge? Nu ska jag inte gå in på det här, men det som är intressant, det händer väldigt mycket. Det är tack vare Vidar och hans arbetskompisar. Det händer väldigt mycket, det investeras väldigt mycket. Och går det dåligt för start då, om det nu ska gå dåligt då. Och så kommer vi fiskindustri nu. Mm. Så att ni i Norge, ni kan inte förlora på det här. Det är, vad ni än gör så blir det pengar. Det som är också när man pratar om olja och gas, alltså man glömmer oftast bort vilken ingenjörskonst det finns bakom. Och det här tog Margareta Uggrum som ett exempel. Det är helt fantastiskt. Så, och där behövs det mycket folk. Nord om Norge, om vi tittar på Gällivare, varför vi är där väldigt mycket, vi har ett kontor där. Och det är att man flyttar Malmberget, det bostadsområdet, försvinner. Och det flyttas till Gällivare, och det är nu. Och Kiruna, det ligger lite grann längre fram, nu bygger man stadshuset, men för övrigt så är byggnationen börjar några år efter. Men redan där har man flyttat. Man har flyttat vägar, järnväg, kraftstationerna, och det är redan gjort. Och det kommer nya projekt hela tiden. Vi ser det är lite svenska och finska och blandat här. Boliden, de investerar nu 1 miljard till Aitik koppargruva i Gällivare. 1 miljard kronor, det är helt fantastiskt. Sen Boliden har även två nya större projekt i Gällivare, det Nautanen och även Laver i Älvsbyn. Den här Laver i Älvsbyn, det är lika stor gruva som i Aitik i Gällivare. Det är helt enorma satsningar. Här i Jokkmokk, där är det lite problem fortfarande om det blir en järnmalmsgruva där. Om man ska titta på nu, LKAB, det är järnmalm som priserna gått ner, som har bromsat. Men de förtrifterna och investeringarna, de använder ändå 300 miljoner euro per år i inköp. Det är fantastiska, det är 3 miljarder svenska kronor.
vem ska göra allt det? Sen om vi tittar på investeringar, nu pratar vi bara om Sverige här. Nu har jag sammanfattat på alla tre länder, till och med Ryssland. Men det som är intressant är 2025 så är det ungefär 35 miljarder euro som ska investeras i Norrbotten. Helt fantastiskt. Om man tittar på årsbasis hur mycket byggprojekt det finns i Norge, det är tre nordligaste bygget och sen är det Norrbotten, Västerbotten. Det är ungefär 8 miljarder euro, det är 80 miljarder kronor varje år. Det är lika mycket som det här kärnkraftsbygget under hela byggtiden. Det är stora summor, men jag ska visa snabbt hur man kan bryta ner. Det är ungefär vad som finns i Västerbotten och vad finns det i Norrbotten. Och ni får ju de här siffrorna, eller den här presentationen som ni kan titta på siffrorna. Men det är inte bara malm och det är inte bara koppar, utan det finns det mesta. Precis som ni har gjort i Norge. Det är inte bara tullar och inte bara stater, utan det finns allt. Det är ett stort bygge där du har sporthall, du har gymnasieskolor, du har ett shoppingcenter, hotell. Det är ett stort komplex som har blivit försenat ganska mycket. Alltså, vi har försökt dadra bort allt det som inte är stort. Så på här har vi, nu vet vi att kärnkraften blir de här 80 miljarder. De här röda siffrorna, det är vindkraft. Väldigt osäkert idag om det blir av. Så då har vi redan plockat bort, vi har markerat dem med rött. Men ni på andra sidan gränsen, ni har pengar så det finns ingenting på rött där. Så vi tror faktiskt på det vad ni planerar. Inte sen kommer vi prata om det här, men här är det i huvudet. Där är det också väldigt mycket på gång. Man bygger ut lasaretter, man bygger ut staden på alla möjliga håll och kant. Det är ett bostadsområde där som är väldigt stort och där man redan byggt väldigt många hus. Det som ska bli var det 20 000 personer som ska bo i Jukkavara så småningom. Så det är väldigt stora. Nu står det på finska här. Men jag tittade på förra månaden hur mycket det fanns att offerera på Nord-Norge. Då är det 300 miljoner euro, så 3 miljarder bara på det en månad. Och på Västerbotten och Norrbotten var det 2 miljarder kronor bara på det en månad. Så lediga, bara lämna offert och gör någonting. Och det är det där vi jobbar väldigt hårt. Sen när man tittar på Stockholm. Nu skulle jag bara prata om några delen av Sverige, men där är det helt andra saker. Alltså, den växer ju mest i hela Europa. Så. Och sen har jag även de här siffrorna som vi går igenom nu. Det var 3 miljarder under förra månad investeringar i Nord-Norge. Så då har vi inte med statsgrantsvattnet, vi har inte med statsgården, vi har inte med statens vägväs, statsförsvars. Statnet, vi jobbar här lite och bara vi ska investera för 80 miljarder yeah. Nästa år. Det är linjebygg, linjemast, du har med 80 miljarder. Bra, ingenting. Yeah. Att det här, det ni gör och utbildar ungdomar och vuxenutbildning, alltså det är otroligt viktigt. Mm. Det är så viktigt. Men ni ser hur mycket jag beror på hvilke forventninger kan næringslivet ha til utdanningsinstitusjonene for at det omstiller seg til alle de behovene som er, som dukker opp med store behov her på Nordkalotten. Hva tror du om det? Nei, jeg hoppas at det kommer å ordne seg, at man føler at man vakner. Altså det man videre gjør, det gjør veldig unikt. Det finnes ikke. Jeg har forsøkt på å hitte hva jeg har fått den her kraften. Kärnkrafts
Hellobojna, de ser inte behovet av elektriker just nu och den här typen. Alltså de tar problemet när det kommer. Och samma med Outokumpu, jag har inte lyckats få in dem här, utan de säger att vi löser det här, det kommer ett problem. Så det är egentligen bara Statoil här som tänker lite längre. Och vi åt bra lunch och så, och då brukar det hända något sånt att man hamnar i en koma, därför här att vi My background is in 1980s. I have my company has imported computer systems and the information technology from Silicon Valley to Finland and exported to Sweden, former Soviet Union and Russia. So maybe today I have inom export försökt att aktivera gränsöverskridande affärer och att hitta nya affärer i Norge. Jag kommer att berätta lite närmare vad jag menar. Här ser ni också några logotar. Det är våra samarbetspartners i regionen. Och vi jobbar i hela Finland. Jag har här också samarbetspartner Jukka. Olle Jukka har hand om Yleopolis. Region i här sammanhanget. Och det är bra samarbete. Och på det sättet kan vi täcka hela Finland. Och det är alltså arbets- och näringsministeriets initiativ som vi har köpt nu. Den här kartan visar var våra företag sådana som vi försöker aktivera. Tillsammans har vi nästan 400 aktörer i Finland, Sverige och Norge. Av dem är nästan 300 finska små och medelstora företag. Och 20 stycken i Norge, 40 stycken i Sverige. Och vi har också på ett skräddarsytt sätt hjälpt 32 finska företag, 3 svenska och 1 norska. Det bevisar det att när man jobbar med export det är alltid till två riktningar. Det går inte bara att fyssa sina tjänster och produkter till en väg, utan man måste också se till att den andra får. Det här sättet så kan det bli. Den här exportprocessen är liksom en generell metod som används i Finland och säkert, ja, kanske inte exakt, men likadana i Sverige och i Norge. Det vill säga att börja att man ska identifiera sådana företag som är både villiga och har kapabel börja exportera eller planera. Och sen ger man info om marknaden. Vanligtvis så har vi anlitat sådana som är inne i marknaden, som känner marknaden. Och sen har företagen börjat att planera hur de ska till marknaden, vad de behöver, vilka utvecklingsområden. Och i samband med det så har man haft nytta av investeringsinformation, alltså alla de miljarder som Jukka tog ut till exempel. Plus mer eller mindre investeringar också till möjliga affärer. Om man lämnar små och medelstora företag till en tröskel att jag ser kunnåsen lycka till nästa kundpris. Så förmodligen ja, ganska stor.
Så vi vill ha vårt fokus här efter att man kommer till potentiella kundens tröskel. Mellan tröskel och affär, där tror vi att där behövs det mest hjälp. Alltså, vi har identifierat flera aktiviteter som vi borde göra innan företaget kan. De här röda menar det att det är företagets ansvar. Vi som utvecklare kan inte delta i de sammanhang. Vi kan bara aktivera och följa ut dem. Men vi måste ge förutsättningar. Eller hjälpa. Fortsätt att jobba är lite annat än vanligtvis när man pratar om export. Att man tar sin kort och sen frågar att köper du mig. Det är inte vårt. Vi kommer först till marknaden och börja diskutera och ja, så småningom skapa förtroende med de som finns på marknaden. Och sen försöka att hitta var finns det egentligen behov för nya aktörer, om det finns överhuvudtaget. Vi tror att det är lättare att komma till marknaden när det finns behov för kompletterande hjälp och kunskap. Just nu då, i Norrköping, det är helt fantastiskt, men vi har mycket större möjlighet att leta på här uppe som man inte har i Norrköping. Därför så kan jag säga att vi har, plus att det som gäller för Nord-Norge är att vi har inte lagt alla ägg i en kurv heller. Vi har ju andra industri och andra näringar som kommer upp. Då. Det är ju något av det här fiskeri och som är mineral det har och som är reiseliv. Detta visar egentligen bara det stora området. Här ser dere det som vi snakar om Nordsjö. Det är faktiskt, detta område här är lika stort som det område som vi har disput med Ryssland om. Så Barentshavet är ju på 245 000 kvadratkilometer. Till det så har vi områden som inte åpnar, det som är kvitt här är inte åpnat för leteboring. Och här vill du komma till att börja möta isproblematik. Det är 469 000 kvadratkilometer. I Norske havet som är detta område här, utanför Vilofond och Vesterålen ner till 62. Så ser dere at det er ca. 200 000 kvadratkilometer. Og i Nordsjøen er det mellom 29 000. Men det som dere ser til høyre her, det er liksom antall brønner som er blitt boret i Barentshavet. Det er 115, og det tilsvarende så ser dere at det er 10 ganger det man har boret i Nordsjøen. På et område som er halvparten så stort som det er her. Og det som jeg da ønsker å si da, og vise dere, det er liksom at det er så mye ugjort. Det er så mye som ligger og venter hvis vi får lov til oss å drive med aktiviteten. Og dersom det er etterspørselen til disse tingene. Så derfor så har jeg også der kanskje vist en av årsaken til at dere vil komme til å se svaret med på spørsmålet når jeg kommer til slutt av jorda. Hvor mye ur er det her der ute? Men det er så du er stående her. Hva er det? Er det ur? Kan du si det i prosent eller er det sammen? Ja, det är dyrare. Men du kan säga att hvis jag ska säga per fat då, så vill jag nog tippa på för utbyggning, så vill jag nog tippa på $20 för själva fat. Detta här visar den exportvärdien som vi har tagit från nordnorsk kontinentalsocker sedan vi startade med produktion på Nordnefeltet 1997. Detta är miljarder norska kronor. Och så ser vi liksom året hur som har gått det hela, men tillsammans så har vi liksom exporterat för 352 miljarder från nordnorsk kontinentalsocker sedan 1997. I 2014, hvor vi hadde det høyeste året, så hadde vi 60 milliarder utelukket på olje- og gassindustrien på nordnorsk kontinentalsocker. Det høye tall, og de tallene kommer til å øke. De kommer definitivt. Nu snackar jag selvfølgelig. Få minuters paus. En spørsmål. Ja, klart. Det gäller de här nya licenserna, nya områden. Så det är kanske problem.
gjort veldig mye sammen med Sinter i Trondheim. Veldig mye på IS-studier oppe her. Jeg vet ikke hvor mange provinsen på norsk kontinentalsokkel fra 2040. Fra 2040 så kommer det området her som en av Barentshavet til å være større enn det som man har nede i Nordsjøen på det norske havet. Det det som fremskrivingen fra den Rystad-rapporten som vi la frem i år. Og videre så sa jeg her i sted, så fikk dere med dere det at det var seks felt som kunne bli totalt i Sainta når vi tar med Kasper, så det er seks feltene. Og her sier man det at det kan komme til å bli ni felt som kommer til å være i drift, og som kommer til 2030 da. Hvis du får da alt det her for å telle, også det at vi gjør et funn i Barentshavet sørøst, som kommer til å bli bygd ut da, så kan vi se at det kommer til å bli disse feltene her som kommer i tillegg. Så det her er jo de som er, altså de her som kommer i tillegg. Jeg skal ikke gå inn på det, men det er også tatt høyde for at man ser før seg standarddekk på Veites her. Og her ligger det arbeidsplassen. Definitivt gjør det. Jeg kan si til dere at når du har en driftsorganisasjon som man etablerer, la oss si at vi kan godt ta utgangspunkt i Johan Kassel. Så de store tallene jeg ser på igjen, som jeg er inne på da, så sier man da liksom at det kan komme til å bli 70 milliarder norske kroner hvert år i investering og driftskostnader fra 2020. 70 milliarder kroner på nordnorsk kontinentalsokkel. Og så har ikke jeg brukt ned det da. Men det er det vi kan snakke om også. Og det siste jeg skal vise, det er liksom det med at vi ser på de aktiviteter som kommer med, at det kan komme til å bli vi hadde leveranser fra nordnorske bedrifter på 5,5 milliarder kroner de siste årene. Og den kommer helt klart til å øke til det kommer til 2020 der. Mange tall da, store tall, men det er noe som vi har i banken, omtrent, det er disse feltene her. Og, bortsett ifra, altså de seks har vi jo i banken, du vet ikke, har de andre tre som vi har, det er jo ikke helt i banken, men nesten. Når det gjelder i Nord-Norge, frem til 2030, og den sysselsettingen som er innenfor de forskjellige næringene, så vil jeg ikke ta noe på diskusjon. Dette har jeg egentlig saksa ut fra offentlig statistikk og det hele lånet. Så jeg har ikke så veldig stor tro på alt som står her. Fordi at det som dette viser, det er rett og slett at innenfor mineral, fisk, fornybar, reise og andre. Og andre er da også inkludert marin og petroleum. Så ser dere, altså det har smukket i alt, absolutt alt i her, så vi må jo bli bedre på å lage noen sånne statistikker som det her er det da. Pluss at det viser også at liksom fiskeriene 2% vekst, altså frem til 2030 har jeg ingen tro. Men ok, hvis vi skal forholde oss til en ting, så er det i hvert fall det, hvis vi ikke blir så veldig mye bakke av det her opp og ned, men hvis du ser det, det samme tallet som også Lars tidligere visste da for Nordvåpen, det han viste for Nordvåpen også, så ser vi også det liksom at det er i hvert fall 30% økning frem til 2030 i økning i antall sysselsette innenfor de forskjellige næringene, inkludert olje og gass og det hele også, i Nord-Norge. Slik at vi også det, altså det bare bekrefter akkurat det som han også har gjort opp med Lars da, at vi ser både, og det som jeg kan si til dere, det er litt ut av det som er årsaken til at vi arbeider så mye som vi gjør inn imot akkurat disse tingene her på Nord-Norsokket. Fordi at jeg har jobbet som personalsjef i 10 år da, i Statoil og blant annet. Og der har vi jobbet veldig med akkurat det med rekruttering inn fra Nordkalotten. Jeg har vært også jobbet inn imot Arkhangelsk, jeg har vært i Murmansk og jobbet og hatt mye samarbeid etter det vi plutselig sluttet av en eller annen grunn. Men det som er årsaken til at vi går inn i et sånt prosjekt som dette året, det er at vi ønsker å ha den flyten på Nordkalotten. Utveksling, liksom det med folk som har fagbrev,
som kan reise fra Finland til Norge, eller vice versa, ikke sant? Dere spør jo også etter arbeidskraft I Nord-Sverige også, ikke sant? Men der vi jo ikke kommet, men det jo litt ut av det vi adresserer inn I det prosjektet, det skal du si litt mer om SIAGER også da. Men vi ser jo det at den arbeidskraften som vi henter til vår industri oppe I Nord, og vi har hentet Worldwide, og vi tror vel på å si også at vi får de beste hodene av det hele, og det går greit det da. Men det vi ser det at kommer du fra Venezuela, eller kommer du fra Afghanistan og det hele, så blir du ikke lenger enn 3 år her oppe, ikke sant? For vi har ikke 70 kaféer I Harstad, ikke sant? Slik at det som vi opptatt av å være med på nå, da, vi også ser mye mer på tvers på Nordkalotten for å ha arbeidskraft som kommer til å være stabil. Og skal vi gjøre en jobb som en prudent operator innenfor vi holder gassektoren, så betyr det at du må ha folk I nærheten av der du har anlegg på det hele. Det har med HMS og beredskap å gjøre også. Slik at det et underliggende mål fra våre sider også å rekruttere fra Nordkalotten. Og det kommer vi til å øke, men derfor er vi opptatt av det. Derfor vil vi være med I alle de plassene der det går an å påvirke den familien. Og derfor er vi så opptatt av å ha en del av det skole-næringslivssamarbeidet også. Og det ikke noe med den slogan vi har, altså. Vi mener mye mer med det enn vi kanskje forteller I øyeblikket. Og jeg kan si til dere det at vi har en lærlingepolitikk som går på det at vi tar inn ca. 130-150 lærlinger hvert år. Vi stor lærlingebedrift da, men det skulle bare mangle. Det som vi sier da, av de lærlingene der, så sier vi at 1/3 skal komme fra Nord-Norge. Men det klarer vi ikke å fylle hvert år. Og årsaken, det kan være flere, men det klart at det har jo å gjøre med at det kanskje noe som ikke motivert nok da. Og jeg mener ikke at det liksom alle skal søke på lærlingeopptak hos oss da. Men jeg helt sikker på at det veldig mange, eller jeg vet om at det veldig mange som ønsker jobb inn forbi den sektoren hos oss da. Og det viser jo søknadstallene nå. Vi tar inn 130-150 stykker, og det søker ca. 1500 hvert år. Men skal vi få det til I sånt år, så må vi også få det samspillet med liksom, at vi kan fortelle skoleverket og akademia og hele også om hva det vi ser som utfordringer fremover. Hva det vi ser som kommer til å bli det fremtidige arbeidslivet. Hva det vi opptatt av, hvilke retninger det vi opptatt av. Sånn som I dag, så det temafag vi ute etter. Det temaet, altså det prosess, elektromekanisk, også automasjon og logistikk. Der det hovedtyngd på fag, hvis vi snakker om fagutdanning hos oss da. Men det her ønsker vi jo I samspill med skole og arbeid mer og mer. Og det en del av min jobb som jobber I dag I Nordbladet-prosjektet og har ansvar for akademia, kompetanse og utdanning. Hele Nord-Norge I første gang. Det som jeg tror et av problemene her, altså vi ser jo at vi har nedgang I søknad på elektro, vi har nedgang I søknad på TIP, altså på teknisk og industriell produksjon. Ja. Og vi har ikke automasjon, vi har ikke fri prosess. Mm. Og jeg tror at det kommer av at det altså Norge I dag har en oppfatning av at oljen går det dårligere. Mm. Ja. Altså, se på landsdekkende aviser, hvilke artikler står det der. Mm. Er vi flinke nok til å fortelle det? Mm. Nei, altså svaret jo nei. Ja. Vi alt for dårlige, og det blir kastet ut påstander som ikke har grobunn I virkeligheten I det hele tatt. De kjenner ikke virksomheten I det hele tatt. Jeg tror også at litt av problemet at en del av de skolene også rikket av det I litt gammel tid, hvor man så på behovet hos næringslivet veldig nært, eller I nærheten da. Poenget jo at det jo en annen type større industri, sånn som dere, som egentlig viktig også for skolen som dere var rundt. Når automatikkerlinja ble nedlagt på Marvik videregående, så skyldes det at Nordland fylke sine undersøkelser automatikerbehov I nærheten I Ofoten en dag. Samtidig hører vi fra Klaus, som var her for et år siden, at det den gruppen har mest problemer med å skaffe.
Og så har vi noe allting, og da kjemiprosesslinje oppe i Hammerfest, der var det tre søkere til det. Du har helt rett i det. Men samtidig så er det også, Nordland fylkeskommune er flink til å justere tilbudet etter hvor mange søkere som kommer også. Så det er et misforhold her. Ja, det har gjort det här. För om den offensivstatistik så hjälper det inte i den här diskussionen. Om man backar in en stor industri i min arbete. Ja, det är helt naturligt. Och det som är också för både steg då. Personligen också så säger jag det i förbindelse med skolverket. Säger det liksom att vi kommer alltid och har alltid gjort det heller. Och accepterar det att i de första 9 åren att de går, eller de 10 åren de går på barn- och ungdomsskolan. Att de har kanske ett avsnitt med 4 linjer hvor det står att vi har olje- og gassindustri i Norge. Och det är det de får vite om på det. Så det som är min och vår uppgave det är att sørge för att ungdomen får besked om att det finns en möjlighet. Jag är helt säker på, och vi jobbar verkligen med 9 klassiker för att ta valg i tiden. Det har vi satt i system. Men det vi ønsker å si til dem, det liksom at her ser dere alle de energiformene, her ser dere de muligheter som er, og så er jeg sikker på at de klarer å gjøre valget sitt selv, altså, hvis de bare får vite det. Men vi aksepterer ikke å ikke få lov til å komme inn og fortelle ungdommer om dette. Dere har en sjans, nytt med rommene. Ja, og det har vi etablert. Det har vi gjort mye på. Vi har etablert ja, men der kan dere gå inn og ja, si mer. Ja da, og vi skal gjøre ganske mye mer de årene. I samarbeid med dere, men nå har jeg gått over tiden min, så da var det liksom my first question, and my only question is, and the answer you have in here. Are you surprised? Yes. Det var det jeg hadde tenkt å si opp til dere, så det er spennende fremover for vår bransje. Takk. Standard, and we need to talk the same language. So if you say, I need 10 electricians in some years, and they need to be on this standard, can you deliver this? Is that what you're really saying? Yes, it's very important that it's not only the grades that matters. In addition to that, you also have to think, and we are asking the students when we are having their own interviews and working with them, how do you cooperate with others? How do you work in which way do you want to have a solution in such like that? So we just want to have that also tested before they are going to get contacted by us. Ja, men bra, vi avslutar. Jag kan ju avslutningsvis bara se det. Det är ju viktigt också det som vi gjort. Här är ju en elit, alltså det är inte någon stor survey, det är ju något på ut med e-post och på många måter är det ju motivation för att svara här, det är ju att det är yrkesfaglig och mer samvittighet att bli stillet på. Skulle man ha gjort en större sak så vill ju det här kunna betyda intervju, ringa, för då vill det vara ett helt annat. Så det är 1000 svar vi har här. Ja. Yes. Jag ska så mycket tack Geir och det är så det är det här vi ska fortsätta imorgon då. Diskussion om så. Jag har noterat punkter som har kommit upp här så. Det ska vi också fundera vad ni vill ta upp vad som är viktigt till imorgon.